Okay, back to game og vi skal bygge tak, for det som jeg pleier å si, ingen skal trenge å være med å bygge tak, for det kjedelig å se på, men derfor skal vi bygge tak, og da trenger vi trapper. Sånn, trenger vi trapper, og da sier vi at var det mye rart som ikke skulle være der. Skal vi se, den skal vi ta opp der. Og så skal vi ta trappene ned der. Og så må vi ta med flere trapper. Sånn. Ok, nok trapper foreløpig. Vi har ikke noe særlig dirt til å stå på. Det trenger vi. Vi må ta vekk noe natur da. Når vi skal klatre, må vi ha natur. Det var sikkert det forresten i kister der borte. Men det for sent nå. Skal vi se. Hvilken side skal vi begynne på? Vi skal begynne på denne siden her. For den sikkert den vanskeligste når det kommer til stykket. Og da flytter vi ned den... Der. Det fisken. Fisken legger vi i kister. Hallo. Vi har mat nok her. Jeg har dratt med meg en fisk for å ha noe å spise. Den kan vi ta vekk. Trenger vi ikke alle disse stiksen. Og en sånn en trenger vi ikke. Og det var mye å ta vekk her. Og så blir det natt. Og det var typisk det. Da tar vi det der hvor... Natten tar vi der hvor øksen står. Samme. Der går solen ned, men først skal vi lage opp en sånn liten haug her. Jeg tror ikke det blir så bra, egentlig, fordi at det... Skal vi se. Og det skal høyt opp også. Oi, jeg har ikke nok. Ja vel, hvis vi legger den der, og sånn. Og så skal vi gå ned, og så skal vi se om det går an å ha her. Hvordan det blir hvis jeg nå, fordi det er et landsens hus, så skal det liksom være helt voldsomt lansete. Hvordan blir det når jeg tar det der ned? Vet du hva? Jeg tror det blir helt bra, jeg. Men, jeg har ikke nok dirt til å bygge meg bortover. Jeg får ta gulvet så langt det kommer da. Ja, og så må jeg sove også, og da får jeg gå inn av vinduet der og sove. Hallo, verden! Langt der oppe er det en liten hytte som står og skinner for seg selv. Og så skal vi gå ned der og sove. Sånn. Ja. Altså, et fotsitt tak. Et slags skjørt nedover på siden her. Hvordan kommer det til å se ut, tro? Det må vi finne ut, og så må jeg ta skift fordi at jeg skal gjøre sånn. Og det gikk ikke. Da må jeg gå lenger bort. Det blir ikke... Ja, jeg visste det. Jeg må lenger ut. Og det har jeg ikke nok dør til. Skal vi se. Sånn da. Jeg visste det. Og så dørten sin bort der. Åh, dette kommer til å være tungvint. Og det kommer til å ta lang tid. Åh, det var seng. Det var ikke dørt. Åh, dette kommer til å ta lang tid. Åh. Jeg trenger masse dørt. Ut der. Og så sånn. Og så skal det jo enda lenger ut. Åh. Ja vel, vi må grave oss ned, og så må vi ha masse dirt. Og så må jeg ikke stå på den som... Det gjør jeg. Jeg står på den som... Se her. Jeg står på den som... Skal bare se. Joho! Jeg står på den som... Sånn. Skal vi se. Hvordan vil dette se ut? Nå er det et gjerde i veien for de som vil se hvordan ting ser ut. Så jeg må gå helt bort til på andre siden av gjerdet.
Hvordan kommer det til å se ut med et tak som går så langt ned? Det kommer til å se dødsteit ut, for å si det rett ut. Ja vel, da skal vi ta og klatre opp. Men la oss se her da. Vi gir det en sjanse fra denne siden også. Det kommer virkelig til å se dødsteit ut. Ja, nei, vi kan ikke ha det sånn. Å, ja, ja, men vi har mer dirt for det, fordi at det er høyt oppe dette her, og nå bortøver langs med hele bortøven. Jeg hadde tenkt jeg skulle stå på den greia denne. Jeg har ikke fått med meg alle dirtene en gang her. Hvor mange er det nå? 32, det er sikkert ikke nok. Ja, det er Lego. Det ser ut som Lego. Nydelig. Ja vel. Dere kan le, men... det er sånn at noen ganger så må noen være innovatører. Innovatører, det betyr egentlig bare at det er noen som finner på noe. Og det var meg nå. Og nå skal han bli kvitt i innovatører. Tør nå her igjen, skal vi se. Enda en må vi ha vekk. Det er godt at jeg har dirt her, for jeg skal bortover hele veien. Og helt bort skal jeg, sånn. Og nå har alle de duttet ned, så nå må jeg gå ned og hente de. For jeg har ikke tenkt at de skal gå til spille. Hallo? Sånn er vi ikke bare, sånn er vi bare ikke, skal vi se, sånn, ja, og lenger bort, men jeg var nede og hentet de andre der, ja vel, så hent de da, men jeg må, oi, det er så vanskelig å komme opp igjen, skal vi se, sånn, så hopper vi på plass her, sånn. Så går vi ned og henter de. Feil vei i trappen. Hastverk er i beste fall ganske vellykka, men noen ganger så er det bare tull, skal vi se. Hvis jeg nå går, ikke gjør sånn som jeg gjorde, men går her opp, og så går jeg opp på her. Det var utrolig lurt. Det burde jeg ha kommet på før. Men jeg har gjort det før, men jeg kom ikke på det for det. Fordi at jeg glemmer ut så mye sånne ting som er lure, de pleier å glemme ut. Og de tingene som ikke er så lure, de pleier jeg å huske. Skal vi se. Vi bygger tak med. 1, 2, 3, og så en blokk, sant? Sånn bondestil. Men da skal vi ikke ha fotsitt tak, vi skal ha det sånn som det er. Og så skal vi gå opp der, og da må vi gjøre sånn og sånn, for da kommer vi opp. Og så skal vi prøve å bygge tak her også. Klarer vi å gå bort over på den taken der, hvis jeg trykker ned nå. Sånn. Ja. Det går jo det, det har jeg gjort før, så det vet jeg jo. Men jeg liker meg ikke her oppe i høyden. Det ble et forferdelig høyt bondehus. Så bønder driver ikke å klatre, det gjør de bare ikke. De holder seg ned på marka. Så det er tydeligvis ikke, så de bygger tydeligvis ikke husene sine selv, for de har noen sykt høye hus. Sånn, og så må vi ha en gavle. Alle gavler skal man ha, og spade trenger man ikke. Skal vi se. Der ble den av. Sånn. Gavl. Og så har jeg med all den veien som jeg da drev og hogte. Altså alt denne her... Darkwooden, den lagde jeg jo gulvet av. Det er derfor det er så lite igjen.
Og her også skal det være en, skal vi se, sånn. Fint. Flinke. Det var tre, og så kommer den som da er blokk. Nå skal du se. Vi må finne blokker da. Det er masse blokk. Men det er ikke masse. Det er litt masse. Det er ingenting masse. Skal vi se. Der er nivst her oppe. Det bare, vil jeg bare si. Det er nivst her oppe. Ta ikke se ned. Tenk deg å dette ned der. Det er en katastrofe for de indre organer. Alle de indre organer blir slått flate. Du får en magesekk som ser ut som et påkjørt pinnsvin, bortsett fra piggene. Og egentlig ser piggene ganske viktige på påkjørte pinnsvin, så det var vel gjerne ikke det helt store sammenligningen når det kom til stykket. Men her skal vi gå opp. Sånn! Og oppå der skal det være. Så den trengte vi egentlig ikke, den. Det var bare tull. Her kommer den, og den er greia, og den er greia, og å, det går automatisk oppå hele veien. Nei! Skal vi se. Sånn. Hvor er midten her da? Nå begynner vi med det igjen. Hvor er midten henne? Der har vi vært før. Hvor er midten henne? Jo, men midten er der midten skal være. Den er midt på. Men hvor bredt hus har vi egentlig? Det kunne jeg jo ha sett på før jeg gikk opp. Nå kan vi gå opp sånn. Skjevt inn. Wow! Det er langt igjen til midten. Det sier jeg bare. Det er langt igjen til midten. Uff. Skal vi se, den, hvor skal den egentlig ligge henne? Den kan ligge en eller annen plass. Ja, hvor skal den ligge henne? Den skal ligge der. Så den skal vekk. Sånn. Der skal den ligge. Ja. Det var høyt. Jeg får vondt i magen, og det er tidlig på morgenen, og jeg blir forferdelig vondt i magen av å se ned der. Jeg forstår ikke at jeg gjør dette her om igjen og om igjen. Jeg har ingenting på et tak å gjøre. En gang, for mange, mange år siden, så skulle jeg male huset. Det var ikke noe forferdelig høyt hus heller. Det var et rekkehus et sted på Østlandet som jeg ikke skal røpe nå for. Jeg skal ikke holde det imot de som bodde der, at jeg skulle male hus, men når jeg kom opp i stigen og skulle male, så stivnet jeg til. Og der ble jeg stående til resten av familien kom hjem. Og så måtte resten av familien gå opp og male resten av huset. Da malet jeg hele huset, fordi jeg hadde jo ikke malt noen ting. Jeg hadde gått opp i stigen og stivnet og stått der. Og så hadde jeg så vidt klart å klatre ned igjen. Og da var jeg ikke veldig happy for det da. Det var ikke så kjekt. Men vi må finne midten, og så må vi sove. Det har jeg lyst til. Jeg har lyst til å finne midten og sove. Det har jeg lyst til, for det var ikke noe kjekt der oppe. Først så sover vi, og så skal vi finne midten, og så tror jeg at jeg skal ta sterke tabletter, og så gå opp og gjøre resten off-cam, eller et eller annet. Eller on-cam i neste episode, eller et eller annet sånn. For nå følte jeg meg ikke vel. Skal vi se, vi må telle oss frem til midten. Er det noen midt? Vel, vi er ikke langt ifra midten, far. Dette er midten. Er det ikke det da? Er ikke dette midten da? Har ikke jeg kommet til midten? Det er to etterblokken, jo. Det er midt.
Den er midt, den. To, en. To, en. Midt. Den er midt. Og der har jeg kommet til. Ja, men det var ikke verst. Jeg halvveis. Da må jeg bare bort og hogge noe mer trær. Og det vil dere sikkert være med på, så kan vi avslutte denne episoden. Der har jeg en bråde. Vi steikte bakte poteter, og her det en bråde med ikke noen... Med ikke noen allverdens liden, eneste liden. Men det kart, jernbanevogn. Men det gjør ingenting, fordi at egentlig så er det raskeste å springe rett bort her når du skal ha Dark Oak. For Dark Oaken står ut forbi dobbeltdørene her, og blomstrer på den forbildelige måten sin, der står de. Nå skal vi hogge igjen, men det skal vi gjøre off-cam, og så skal vi bygge mer neste gang, for vi har kommet til midten. Ha det bra!